Vi skal nå se på et par nye ting. Det ene er skalering fra virkeligheten og til skjermen, til vinduet, flaten. Og det andre er litt hvordan vi deler opp programmer som blir mer enn noen få linjer. La oss ta det første først. Vi har lært at når det gjelder en flate, så bruker man altså et koordinatsystem hvor x-aksen går som før, og y-aksen den går nedover, er positiv nedover. Starter med origo i 0, og så går nedover sånn, og er delt opp i piksler, i billedpunkter. Og i virkeligheten så har vi jo da liksom et landskap, et eller annet som vi skal tegne på skjermen. Så dette her er liksom skjermen til venstre, og så er det virkeligheten til høyre. Og i virkeligheten så bruker vi ofte meter, og origo er her nede, og da vokser x-aksen mot høyre, akkurat som når vi har en flate, men y-aksen den går oppover sånn. Og la oss nå si at i virkeligheten så har vi et eller annet som skjer, som vi lager en simulering og en tegning av. Det kan f.eks. være en liten ball som har luftmotstand, og som da beveger seg på noe sånt noe. Og kanskje den lengden her da vil være 100 meter. Og da har vi et eller annet tilfeldig punkt her. Og dette punktet det vil da være i meter. X meter bortover og Y meter oppover. Så vi kan si at koordinatene til punktet er X, M, Y, M. M for meter. Og dette er altså virkeligheten til høyre. Så til høyre har vi altså virkeligheten, og til venstre har vi kartet. Og vi ønsker jo da at vi skal liksom få en slags proporsjonalitet, hvor vi beholder forhold til hverandre, sånn at på skjermen så ønsker vi liksom at dette skal bli tegnet da denne banen til ballen skal bli tegnet noe lignende. Det er bare at dette er jo ikke 100 meter bortover. Dette her er kanskje 400 piksler bortover. Og så har vi da et punkt her i piksler. X, P, Y, P. Og da må vi på en eller annen måte skalere virkeligheten over til denne skjermen og dette bildet, denne flaten. Og derfor så trenger vi da noen sånne formler. Blant annet så kommer da dette med målestokk inn. Vi skal liksom få så og så mange meter i virkeligheten. Det blir så og så mange piksler i kartet. Eller i bildet her sånn. Og jeg skal ikke ta detaljene nå, men vi trenger liksom da en slags modul som sørger for at de data vi har i virkeligheten, lett kan overføres til data i kartet eller på skjermen, altså på bildet. Så det er liksom det ene som jeg bare nevner at vi trenger. Og det andre er nok egentlig på en måte viktigere. Det er at når vi har programmer som er på mer enn noen få linjer, så vil vi ofte samle ting som hører sammen i enheter. Og en sånn enhet har mange navn. Det kan f.eks. kalles en modul. Og det vil da typisk inneholde noen data om et eller annet. Og disse dataene, det kan da være variabler. Og det kan være konstanter. Det er sånne variabler som ikke forandrer seg, eller skal forandres gjennom programmet. Så vi har konstanter. Og så har vi da forskjellige funksjoner. Og disse funksjonene, de vil da gjerne initiere, sette begynnelsesverdier på disse
datavariablene og konstantene, altså initieringsfunksjoner. Og det kan være da å gjøre noe med disse variablene. Hvis det er en simulering, så kan tiden gå. Ofte så er det sånn stepptid dt, og så vil tiden øke. Hvis det er et fly eller en ball som vi hadde her sånn, så vil den bevege seg bitte lite grann i løpet av en tid. Så vi vil altså få en fornying av disse variablene. Kanskje vi da vil skrive ut noen nye verdier, så skrivetegne vil være vanlig. Skrivetegne. Kanskje denne ballen i simulering av et ballkast vil ha flyttet seg bitte lite grann. Og da vil selve utregningen skje i fornying av variablene, men så vil vi da etterpå kanskje skrive hvor ballen er hen, eller tegne, og det skjer da i disse prosedyrene. Og det kan være forskjellige hjelpefunksjoner som da gjør noe med disse variablene her oppe. Så hjelpefunksjoner. Og veldig ofte da, så vil man ramme inn disse tingene som hører sammen, altså data og funksjoner som gjør noe med disse dataene. Og ofte så vil man ramme inn disse tingene ved å lage en sånn kommentar, og så skriver man her kanskje hva dette gjelder. Og så vil man da avslutte med en kommentar sånn, med stjerne bortover sånn, for at det i programmet veldig tydelig skal komme fram hva dette her dreier seg om. Så man samler altså data og funksjoner som naturlig hører sammen i et program, i en sånn programenhet. Og dette er bare noe som gjøres leksikalt i programmet, som viser oss som leser programmet hva som skjer, og det blir lettere både å bygge programmet og å lese programmet ved at man gjør det på denne måten. Så det blir mange slike moduler som dette. Mange programmeringsspråk, også Python, har da muligheten for å gå et skritt videre, har altså egne virkemidler for nettopp slike moduler som dette. Og hvis man hadde mange ting som ligner på hverandre, hvis man hadde mange biler man skulle simulere, eller mange baller man skulle simulere, kast samtidig, så ville man kunne utvide dette til å være såkalt objekter. Det skal ikke vi gjøre noe med, vi skal bare nøye oss med det vi har her sånn, og så utheve det på denne måten. Og da skal vi ta det programmet bevegelse, hvor det var en bil som drev og kjørte mot venstre, var det vel, også utenfor skjermen, og vise at vi kan da bygge opp programmet på denne måten her sånn. Og hvor vi også da har en modul som da gjør om ifra virkelighet og til bilde, eller til kart, eller til skjerm. Ja, her har vi programmet, og da ser vi at vi har akkurat den samme starten som før, med først noen importer, og så Pygames in init. Men så har vi da alt det som har med tid å gjøre, har vi her. Først så har vi kanskje noe data, og så har vi initiering av tiden, det er bare å sette t lik 0, da, og så har vi denne stepptiden. Da passer det sånn cirka med 5000 sekunder på dt akkurat her. Og så fornyes tiden, det er bare at vi tar tid og legger til dt, og så skriver vi tiden. Akkurat her så er det ordnet slik at den skriver ut omtrent for hvert femte sekund, eller for hver gang tid har øket med fem, så skrives da tiden ut. Og så ser vi da at det kommer en ny modul som har med vindu å gjøre. Og
Da er det noe data til å begynne med her, og så er det en initieringsfunksjon som da setter disse dataene. Og ja, det er litt grann med farger her. Og så er det da det å overføre et punkt i virkeligheten, en posisjon i virkeligheten, til en posisjon i bildet, i kartet, i skjermen. Så da, den tar og gjør om disse meterne i virkeligheten og til punkter, piksler på skjermen. Så det er da en modul som har med vindu å gjøre. Går altså herfra og så ned hit. Og så kommer da en modul som har med bil å gjøre. Da har vi en del data som vi trenger til bilen. Posisjonen i x- og y-retningen, det er i meter da. Hvilken retning den går. Nå har jeg gjort det slik at den kan kjøre både mot venstre og høyre. Og den har noe, da må den ha et bilde som vender mot venstre, et bilde som passer når den kjører mot høyre. Vi har fart til bilen, og vi har hvor langt bilen går før den snur. Og så har vi da denne initieringsfunksjonen, altså en funksjon som setter en del data. At den skal gå mot venstre til å begynne med, at den starter 500 meter til høyre for Rigo. Den har en fart på 25 meter i sekundet, så den setter en del startdata, og det kalles da for å initiere disse dataene. Og så kommer en funksjon hvor snur bilen. Det betyr bare at den setter en variabel som er omvendt av det den var før. Så den er enten mot venstre eller mot høyre da. Og så er det en funksjon som fornyer bilen i den forstand at den flytter bilen litt grann. Og det her er bare sånn at den tar den gamle posisjonen i x-retningen, og så tar den og trekker fra eller legger til fart ganger tid, avhengig av om den går mot venstre eller høyre. Og til slutt så har vi da at den tegner bilen i passende posisjon, og enten et bilde hvor den går mot venstre eller mot høyre. Og da bruker vi denne FinXY, dette at den overfører et punkt i virkeligheten til et punkt i bildet, i kartet, på skjermen. Og den skriver da også ut litt grann data om bilen en sjelden gang. Så det var litt om bilen, og så har jeg tatt med en fallskjermhopper. Og da ser vi akkurat det typiske. Det er en del data om fallskjermhopperen som settes i en sånn initieringsprosedyre. Og så er det da en funksjon som flytter hopperen litt grann nedover. Hopperfart, den er negativ, så den går litt nedover da, selvfølgelig. Og så en som til slutt tegner hopperen i den nye posisjonen. Og så kommer da det vi i gamle dager kalte for hovedprogrammet. Skal vi se om vi får til den. Ja. Så nede her så kaller vi da disse initieringsfunksjonene, at den lager vindu, initierer bilen, initierer hopperen, tiden, og tegne bilen. Og så kommer da denne simuleringsløkka, hovedløkka, hvor det tegnes helt hvitt, hvor han blanker ut flaten, og så kjører da, og så fornyes da alle disse tiden og bilen og hopperen, og man tegner disse. Og så er det da helt til slutt gjort slik at man kan trykke på denne helt øverste høyre for å avslutte programmet. Så da kan vi jo se hvordan dette tar seg ut. Så da ser vi her at denne bilen den snur når den kommer bort her da, og denne fallskjermhopperen kommer lenger og lenger ned, og så skriver den ut da
hva tiden er for hvert femte sekund eller noe sånt nå. Det passer ikke helt akkurat det her. Så selv det enkle programmet her, selv det trenger, er altså veldig ålreit å dele opp da, i slike moduler. Og det er altså det nye her. Så det blir en modul med tid, og det blir en modul som har med vindu og skalering og sånne ting å gjøre. Og så en modul som har med bilen å gjøre. Typisk, vi ser data, og så har vi en initieringsfunksjon som setter disse, gir begynnelsesverdier til disse dataene. Og så har vi da noen funksjoner som fornyer dataene. Og så kanskje en tegne-skrive-funksjon til slutt. Og sånn er det også med hopperen. Det er en del data som initieringsfunksjonen setter, og så har vi da noe flytt og tegn til slutt. Og så kommer da hovedprogrammet med denne simuleringsløkka. Og det blir veldig ofte veldig kort her nede. Tingene er overlatt til funksjoner lenger oppe. La oss bare se om vi klarer å få den i gang igjen en gang til. Så her har vi da det lille som skjer her. En bil som snur. Og det kunne ha vært noe markering hvor mange hundre meter dette var. Og hvor høyt denne hopperen nå er, og så videre. Okay.